kjærlighetsreise starter et livs øyeblikk. Men hvem kan love nå? Vi trodde vi forstod. Det bedre å lengte til enn ifra tro. Det som var i går har vært, og nå er nå. For om fremtiden kan ingen av oss spå ennå. For det handler om å være present i infinity. Og ordet fra i går er summen av nå. Shit, det var så fin tekst. Ja, det er det.